Hei sånn. Jeg har tenkt å si litt om en kapasitetsmotvirkning. Det er en problemstilling dersom man bruker riktig forutsetning i beregningen, får man bedre resultat og god utnyttelse av profil. CI-ingeniør dataprogram håndterer denne problemstillingen på veldig fin og enkel måte. Man kan jo velge mellom punkt 6322 i AeroCoda 3, eller 6323, som er knekkover for vipping for falske profiler til svarende sveiste profiler. Faktor C1 og C2, som er avgjørende for beregning av MCR-moment, er beregnet i henhold til ECCS, publikasjon nummer 119, og den metoden heter Galia. Man kan også velge mellom disse tre, men jeg synes Galia er best. Her forklares hvordan MCR-moment kan beregnes, og litt om disse tre forskjellige metodene. Her har vi samme profil, samme lengde, og vi skal se på momentresultat. Samme moment. Så vi skal sammenligne utnyttelse på disse tre bjelkene. Det skjer ganske stor forskjell mellom bjelken som ikke er sideveis fastholdt, og en bjelke som har ett punkt i trykkfunksen, og en bjelke som har to punkter, og så tre punkter, og så flere og flere. Det skjer i forskjell i utnyttelsesgrad. Hvis vi skal se på den her, jeg ser at bjelken har momentkapasitet på 54,04. Sammenlignet med den andre bjelken som har tre punkter, det er sideveis fastholdelse. Den har 58,18 Nm kapasitet. Avstand mellom disse sideveis fastholdelsespunktene er 1,5 meter. Det kan være aktuelt for en bjelke for hulldekke, som man kan anta at bjelken er sideveis fastholdt mellom elementene, eller 1,2 meter. Det er kjekt og artig at man kan lage et slikt beregningsark, hvor man bruker dette og kontrollere kjapt om bjelken er tilstrekkelig for oppgitt å laste. Vi skal kontrollere den bjelken, det her, og sammenligne resultatet med manuell beregning. Så den har moment 54,68. Den profilen er høy av 146 meter. Og den har denne delt på 4, så avstanden mellom seg er 1500. Vi får 94%. Skal sjekke resultat. Da har vi 94%. Og så vi sammenligner C1 1,09. Der ser vi 1,09. C2 0,03. 0,03, og momentkapasitet er 58,1. 58,18. Så slik kan man lage et slik beregningsark. Der kan man spare god tid, og kan kontrollere kjapp. Her kan man også velge mellom generelt tilfelle, og viser at det gir stor forskjell. Det skyldes blant annet knekkurve, som igjen påvirker en perfeksjonsfaktor, som da igjen påvirker psi-indikasjonsfaktor for momentkapasitet. Og så bytter jeg tilbake til der, ser vi. Og så hvis vi sammenligner med andre som har bare ett punkt,
Der. Da blir det 3000. Da får vi resultat tilsvarende her. Takk. Ha det så lenge.